Vårruller på norsk. Ingrediens: 25-30 rispapirruller, 250-300 milliliter matolje, 300 gram hakket svinekjøtt, 2 gulrøtter, 1 løk, 1 halv hvit reddik, 100 gram vermicelli, 50 gram shiitakesopp, 1 løk, 2 egg, 1 halv te sitronpepper. Sausingredienser: 2 SS fiskesaus, 2 SS hvitt sukker, 2 SS eddik, 10 SS varmt vann, 1 SS finhakket hvitløk, 1-2 hakket chilipepper, 1 halv te smalt svartpepper. Undervise. Trinn 1. 1. Velg en svineskulder av god kvalitet, vask og hakk den. 2. Vermicelli, treøre, skitakesopp, vasket og deretter bløtlagt myk. 3. Finhakk ved øret og skitakesoppen. Kutter vermicelli omtrent 2 cm lang. 4. Gulrøtter, løk og hvit reddik skrelles og skjære i ertstore. Trinn 2. 1. Ha alle ingrediensene er kjøtt, grønnsaker og knoller var hakket i miksebollen. 2. Tilsett krydder, egg og pepper i vårrullfyllingsbollen. 3. Bland godt vårrullfylling sammen. Hvis fyllet fortsatt er fragmentert eller tørt, tilsett 1 ekstra egg. 5. Etter blanding vårrullfylling, så la vårrullfylling hvile, ca. 5-10 minutter. Trinn 3. 1. Øs ca. 1,5 SS av de blandede vårrullfylling inn i skallet av pia rispapir, og rull dem deretter sammen. Steg 4. 1. Hell sakte matoljen i en stekepanne. 2. Når matoljen er varm, bruk spisepinner til å ta opp hver vårrull og sette i stekepannen. 3. Stek vårrullene for første gang, til skorpen er lys gul, ta den ut og la den avkjøles. 4. Stek for andre gang, til vårrullene er gyllenbrune. Trinn 5. Lag dipsaus. 1. Løs opp fiskesaus, hvitt sukker, eddik i varmt vann. 2. Tilsett finhakket hvitløk, finhakket chili og sort pepper.